Slanger tygger ikke, men svelger byttet sitt helt. Noen slanger har to penishoder. Slangebabyer har en egen tann som de bruker til å hakke seg ut av veggen med. Spyttekobran derimot kan, hvis den blir trua, spille død. Da legger den seg på ryggen, åpner kjeften og slenger ut tunga mens den slipper ut en illeluktende lukt ifra revva si. Kongekobran har gift sterk nok til å ta livet av en hel elefant.